Ja, velkommen til nok en forelesning i IB 101 Web og Media. Noen av dere har sikkert fått med seg den her flotte blodbad-referansen min. Det så litt rødt ut da, så jeg måtte bare si fra. Og jeg vet jo som vanlig at dere som er her er de flinke studentene og sånne ting. Men hvis dere får en oppgave da, og lurer veldig på hva er det han her rare foreleseren faktisk spør etter, så spør meg da, i stedet for å svare bare to linjer. For de er for lite. Så det er 10 timer i uka er egentlig det vi skal bruke på det her. Og det er ingen eksamen til slutt. Så det forventes en ganske god innsats fra dere. Og jeg stiller opp. Jeg er nede i labben, og Lars er nede i labben på fredager. På kontoret sitter jeg nå på, og jeg svarer på e-post, så bruk meg litt, spør meg. Og ting er uklart. Noen ganger så er det Drupal som er helt uforståelig, og andre ganger så er det mine oppgaver som er helt på bærtur. Men spør meg i stedet for å gjøre en minimumsinnsats, for da får dere ikke godkjent. Og sånn kommer vi til å fortsette. Vi gir oss ikke. Vi kommer til å ønske og tvinge dere til å jobbe litt mer enn et minimum. I dag er jeg glad for at det er siste forelesning som handler om Drupal. Ok? Så etter denne uka her, så skal jo dere jobbe videre litt med en opplegg til, som jeg la ut i natt. Men etter det her, så skal vi begynne å prate om generelle ting. Verktøyet Drupal blir bare noe vi bruker. Det blir ikke noe fokus på alle de rare tingene man kan gjøre med Drupal. Dere skal bare faktisk gjøre det. Så det her er på en måte siste gang vi prater om det, og så er dere on your own. Og da begynner vi med litt mer, hva skal vi si, mer generelt anvendelige ting. Så i neste uke skal vi prate om HTML, og så kommer det om lover og regler etter hvert, og søkemotoroptimalisering og sånne ting som er generelt gyldig, uavhengig av hvilket verktøy dere har. Jeg skal nå vise dere oppleggen etterpå. Den er ikke, den er lettere enn oppleggen dere hadde nå, fordi at den er mer praktisk. Men den bygger jo på det arbeidet dere gjorde, så hvis dere slurva veldig på opplegg 2, så blir det jo litt vanskeligere opplegg 3. Og den her lille gjennomgangen her, den har det flotte tittelen enda mer om Drupal, og den forrige het mer. Det betyr bare at vi summerer opp de få tingene som gjenstår til at vi klarer å bruke Drupal på en ok måte. Det tar selvfølgelig månedsvis å bli utlært på Drupal, og det er ikke det det handler om. Men det handler om å kunne bruke ting sånn som man får et nettsted som ser fint ut. Det er ikke det vi har lyst til da, lage noe som er ordentlig, som fungerer bra og ser litt proft ut. Så det er målet. Det som gjør Drupal vanskelig er rett og slett at du kan utvide det. Og da snakker jeg ikke bare om at du som programmerer kan sette deg ned og implementere såkalte hooks for å få Drupal til å gjøre hva som helst, men dere vanlige ikke-programmerere, det er skille mellom oss, vi som kan programmere og de som ikke kan programmere, dere kan bruke moduler og maler og få det her til å bli akkurat sånn som dere vil. Problemet er selvfølgelig bare at det er så innmari mye å velge mellom. Hvis dere hadde installert Drupal uten en eneste modul, det gjorde jo ikke dere, fordi at Drupal valgte noen for dere. Hvis dere hadde gjort det, så hadde Drupal ikke kunnet gjort noe som helst. Det hadde bare vært et programmeringsgrensesnitt. Men heldigvis da, så installerte vi standardutgaven, hvor en del moduler er aktivert. Når vi da installerer en ny modul, så gir det oss ny funksjonalitet. Og det er hele ideen. Noen ganger så gir det oss synlig funksjonalitet, en ny blokk, en ny meny, en ny sortering av innhold. Andre ganger så gir det oss nye måter å produsere innhold på, ting som vi ikke ser. Node-konseptet, det pratet vi mye om sist. Bare husk på det. Node er det ordet som Drupal bruker om innhold, men dere skal få lov til å si innhold. Det er helt i orden. Utseende maler, eller bare maler som jeg liker å kalle det, det er det som styrer innholdet. Det er det som bestemmer hvordan siden de skal se ut.
Jeg skal tegne litt om det etterpå, for vi har ikke sagt mye om det. Mange av dere har prøvd. Jeg er sikker på at halvparten av dere allerede nå har prøvd å installere en ny mal. Og det er litt viktig å gjøre, fordi at det er det som får nettstedet til å ligne mer på noe du vil. Vi skal faktisk lære å lage en undermal. Altså ta en mal som vi liker, og så for eksempel endre farge på den, eller endre bredde, eller skifte logo. Vi skal lære de tingene. Men det også er sånn som vi kan holde på i månedsvis. Men vi skal gjøre det en gang. Sånn som dere faktisk får prøvd. For de som lurer, så er Drupal skrevet i programmeringsspråket PHP. Og det er et veldig mye bruksspråk. For eksempel Facebook. Som det mest kjente eksempelet, men det er mange publiseringsløsninger. Drupal og WordPress og Joomla som alle sammen er skrevet i PHP. Moduler, ja. Altså, en samling kode som gir oss ny funksjonalitet. Med Drupal, så... Ja, sist jeg telt over, så var det ca. 40. Men jeg må innrømme at jeg har ikke telt i år. Så kanskje det er litt færre, eller litt flere, ikke så farlig. I tillegg så er det ca. La oss si 10 000, da, for ikke være så nøye på det. Det er ca. 10 000 andre moduler for den utgaven av Drupal dere har. Det betyr jo at det er veldig vanskelig å holde oversikt. Men heldigvis så er det sånn at det er en del moduler som alle sammen bruker. Og det vil dere oppdage med en gang dere begynner å google litt og lese litt. Og se på de introduksjonsfilmene som jeg har snakket om. Og vi vil også prøve en del av de mest sentrale i løpet av kurset. Men det er et vanvittig mangfold. Og det er det som gjør det vanskelig, rett og slett. Det å velge riktig. Og vite hva som finnes der ute, og finne det. Et tips, det er å ikke bruke søket på drupal.org, men bruk Google som vanlig. Drupal, module, og så den funksjonaliteten dere er ute etter. Da får dere et mye, mye bedre treff, enn hvis dere søker på drupal.org sitt søkefelt. Akkurat sånn som på Høgskolen i Molde, bruker dere søket vårt, så får dere jo bare søppel tilbake. Bruker dere Google, så får dere litt mindre søppel. Får dere kanskje faktisk det dere lett etter. Noen av dere har installert forum. Hvor mange er det som har gjort det? Det er noen sånne IT-folk som har lyst til diskusjonsforum, og tar det med en gang. Forum er et godt eksempel på en modul som definerer innholdstype. Sånn at du kan lage nytt innhold. Du kunne installert blogg. Det er faktisk en av kjernemodulene, som heter blogg. Men etter hvert som dere blir avanserte, da, hvis dere synes at Drupal var gøy, så vil dere oppdage at sånne moduler bruker dere ikke. De som definerer egne innholdstyper, som regel så gjør dere alt det der selv. Og så bruker dere en modul som heter Views, til å få det til å vise sånn som dere vil. Men til å begynne med, så er det selvfølgelig helt i orden å bruke forum og blogg og alt det som finnes der ute. Utseendemaler, maler eller themes, som Drupal liker å kalle det. Der er det bare 5 som standard. Prøv å bruke noe annet da. Fordi at det er så kjedelig at alle Drupal-nettsteder ser like ut. På utseendemaler så er det ikke så mange å velge mellom. På drupal.org så er det 400-500. Hvis dere går vekk fra drupal.org, så finner dere en god del flere, og en del av de som må dere betale for, faktisk. Og sånn er det ofte, at design det er noe som man betaler for, mens funksjonaliteten ofte er gratis. Altså Drupal og alle modulene er gratis, men skal du ha et utseende som ser fint ut, så må du betale. Og det er faktisk ofte verdt det. Et nettsted ser himla mye bedre ut hvis det faktisk er proft. Så det betyr at jeg ikke kan gjøre den jobben, for eksempel. Ja. Drupal kan ha forskjellige motorer for de her malene. Men det kan vi bare glemme, ok? Det som er standard, den som heter PHP Template. Og det er bare den som blir brukt. Men det er i hvert fall for de som er IT-folk, så finnes det altså andre motorer hvis man har lyst til å lage malene sine på en annen måte. Men det er ikke vanlig. Det som skiller en god utseendemal fra en dårlig en, det er selvfølgelig for det første at
Den har skrevet med riktig HTML, eller gyldig semantisk HTML. Det kommer vi tilbake til hva det betyr i neste uke. Og det andre er om det går an å tilpasse den via nettsiden din. Og noen av dere har nå fått sånne fine maler, og så er det en sånn slideshow øverst, hvor det er tre standardbilder. Og så har dere funnet ut at de tre bildene passer jo ikke så veldig bra til det dere skal skrive om. Og så vil dere bytte de ut. Og det er jo et veldig naturlig ønske. Og da vil du oppdage at mange av de malene faktisk er sånn at dere må bruke FileZilla for å laste opp bildene på nytt. Gjerne med samme filnavn som malen hadde. Fryktelig tungvint. Og det er rett og slett for at han der entusiasten, hobbymannen som lagde den malen, han orka ikke, gadde ikke å lage malen så bra at den fungerte brukervennlig for dere. Så sånn er det bare. Dere fikk det gratis, og av og til så er det de som har laget det ikke så nøye på hvordan det er gjort. Men det finnes altså gode maler hvor du kan styre alt fra nettsida di. Du kan styre bredden på den, du kan styre hvordan områdene flyter, du kan styre logoen som brukes, slideshow og alt sammen. Men det er ikke så veldig mange sånne gode maler. Så hvis dere skal drive og bytte ut og sånn, så må dere av og til være innstilt på å bruke FTP. Eller FileZilla da, for å laste opp bilder og sånn. Men bare spør meg, jeg hjelper gjerne til, hvis det er sånn at dere har funnet, holdt på å si, den perfekte malen, men dere ikke klarer å bytte bildene i slideshowet, så finner vi ut av det. Men grunnen er rett og slett at det er hobbyfolk som har gjort det på fritida, og de var fornøyd. De klarer å bruke FileZilla og bryr seg ikke noe mer om det. Det som er viktig er at mal består av områder. Og de som ser det her på opptak, de ser ikke at jeg tegner på tavla nå. Derfor så er det fint for dere som er her. Så nå tegner jeg nettsiden. Sånn side, den er bygd opp av områder. Og de områdene er definert av malen din. Det kan være mange områder, eller veldig få. Så hvis du har en veldig enkel mal, så består den kanskje av området header på toppen. Og området kalles da region, hvis du har det på engelsk i Drupal. Så har du typisk left og right. Og så har du bare content i midten. Dette er en vanvittig enkel mal. Den har bare fire områder. Og dere vil oppdage at Drupal sine maler, jeg skal vise dere etterpå, vanligvis har mange, mange, mange flere. Men man kunne tenkt seg et sånt enkelt oppsett som det her. Det er poenget at i de forskjellige fire områdene her, så kan du dytte inn blokker. Og en blokk, det er bare en firkantet boks med innhold. Det innholdet kan være en meny, det kan være tekst som du har skrevet selv, det kan være værmeldinger fra Yr, som kommer fra Yr Weather Module. Det kan være et kart fra Google Maps. Det kan være fritekst. Så typisk, så hvis du har et veldig ordinært nettsted, så har du menyen din på venstre siden der. Og så har du kanskje en søkeboks, eller hjelp, eller innloggingsboksen din under der. På høyre siden, kanskje vi har Yr sin der oppe, og kart der. På midten så har vi den store blokka som viser de siste artiklene dine. Så har du kanskje øverst puttet en fritekst, hvor du har skrevet noe. Velkommen til mitt kule nettsted om gutter 15 treff. I headeren var du typisk der. Jo, du har titel, selvfølgelig, men den er som regel ikke en blokk. Den er hardkoda der oppe. Men det du typisk dytter inn der, det er hovedmenyen din. Så dette er en stor meny, mens her oppe har du hovedmenyen med kanskje fire punkter. Litt forskjellig hvordan det der er gjort. Av og til så er hovedmenyen sånn at den vises uten at den er en blokk. Poenget er bare at det her
Måten jeg bygger opp, det kan du styre selv. Jeg tar og viser det når jeg er ferdig å prate. Men det her konseptet med blokker er veldig lett å bruke, og det er kraftig. For det jeg kan si, det er at den der velkomsthilsen, den der, velkommen til mitt flotte nettsted, det er det naturlig å bare vise på forsida. Ja, men jeg kan faktisk lett fortelle Drupal at det bare skal vises på forsida. Så det skal jeg gjøre etterpå. Alle de tingene her kan dere lett styre. Du kan styre hvilke innholdstyper de skal vises for, så du kan ha en egen meny for spillere og en egen meny for kampreferat. Du kan velge i forhold til hvilke roller folk har når de kommer, og du kan faktisk angi stien, så du kan vel plukke ut spesifikke sider hvor det skal vises. Så noen liker å gjøre narr av blokker, sier at det er ikke fleksibelt nok, men det er mer enn bra nok. Dere kan gjøre vanvittig mye avansert med det. Men konseptet er veldig, veldig enkelt. Så malen, den står av områder, og inni de områdene kan du putte blokker, så er det som regel da definert fargepaletten som kan brukes. Og hvis det er en god mal, så kan du jo endre fargepaletten bare ved å klikke rundt. Noen av dere har prøvd det også. Andre maler så er fargene hardkoda, og du må lage en undermal for å få det til. Men maler er viktig. Utseende er viktig dessverre. Det er ikke sånn at det holder med godt innhold. Det må se bra ut også. Menyer. Ja, du kommer ikke veldig langt uten å ha litt menyer. Dere vet jo det at som standard så kommer de siste artiklene dine på forsida. Mens grunnleggende sider, de vises ikke noe sted hvis ikke du velger å vise det i en meny. Så en meny, det er rett og slett bare en samling lenker. Og den menyen, den kan du bygge opp manuelt, ved å gå inn på Structure Menus og bare bygge den opp. Eller så kan du hver gang du lager innhold, tilordne det til en meny. Jeg tror jeg kan vise det etterpå. Poenget er at da får du i hvert fall en meny som har en liste med lenker, og de kan bygges i nivå, sånn at du kan rykke det inn og så videre. Akkurat sånn som dere egentlig ser i administrasjonsmenyen som er øverst oppe på nettsida. Det er også en meny, ikke sant? Og det som er fint med en meny, det er at den automatisk gir deg en blokk. Så den her menyblokka som jeg viste i det området her, den kommer automatisk når jeg har laget meg en meny. Så hvis jeg går og lager en meny, så kommer det automatisk en blokk. Og så kan jeg velge å vise den. Og det gjør at det her menystyret i Drupal faktisk ikke er så styrete. Det er jo ganske lett å forholde seg til. Så det må vi også prøve kjapt etterpå. Du kan lage så mange menyer du vil. Det er ikke sånn at du trenger å bruke de eksisterende menyer. Og ofte så er det naturlig å lage dine egne. For det at main menu, den har en, altså hovedmenyen, den brukes jo da gjerne automatisk i toppen. Og så har du navigation, den brukes som regel av de som skal drive og lage innhold. Og administration, den viser jo all administrasjonsgreiene. Og den user menu, den viser den funksjonaliteten for en innlogget bruker. Så typisk så må du lage deg din egen meny i tillegg. To eller tre, eller avhengig av hvor avansert nettstedet ditt er. Men det er naturlig å lage seg egne. Når du definerer opp en innholdstype, og for eksempel den basic page som allerede er der, så kan du velge at det innholdet du lager, det skal kunne vises under en gitt meny. Grunnen til at man har med det er rett og slett for at det skal være enkelt å bygge opp menyene. Man trenger ikke gjøre det sånn. Men det her blir klart om 10 minutter når jeg rekker å vise det. De her hovedmenyene og secondary menu, hvis du har det, de er som sagt spesielle, fordi at de av og til dukker opp automatisk. Ikke som blokker, men de blir brukt av malen din, hardkoda. Så du kan ikke fjerne dem. Så lenge det finnes en main menu, så vil den bli vist. Og det er det jo noen som blir misfornøyd over. Men sånn er den da. Ok, bare for å prøve å oppsummere da, litt sånn. Forrige uke så snakket vi om taksonomi. Og nå har vi snakket om moduler og maler og blokker og områder. Og da er kanskje den siste store tingen som står igjen, det er
URL-ene eller nettadressene som Drupal bruker. Og dere har jo fått med dere at det står spørsmålstegn, Q er lik, node, skråstrek, og så et nummer. Sånn som den første her. Og så hvis du da gjerne har tatt med versjonsnummeret, så står det altså Drupal-7.26. Spørsmålstegn, Q er lik, node, X. Det som er viktig er at den nettadressen er lett å bruke, lett å huske. Og det må være innholdet de rette ordene. Og nå begynner vi å snakke søkemotoroptimalisering, så vi kommer tilbake til det her. Men hvis vi nå skal gjøre det her på ordentlig, så bør vi i hvert fall bytte først ut mappenavnet med noe fornuftig. I stedet for Drupal-726, så bruker du firmanavnet, Fisk AS. Så det er første steg. Andre steg er å bytte ut node-skråstrekk et eller annet nummer med en verdi som faktisk beskriver hva siden handler om. Så den der node X der, den handler om torsk. Da kan jeg fortelle Drupal at den skal ha sti torsk. Og det skal dere se etterpå. Det er veldig lett. Og det der er ekstremt viktig hvis dere har lyst til å ha noe som er optimalisert for søkemotorene. Så ser dere det neste siste steget. Da har jeg fått bort spørsmålstegnet og Q er lik. Ser ikke det mye bedre ut? Det er mitt favorittsteg, for at jeg synes det er utrolig slitsomt å si spørsmålstegn Q er lik. Så jeg har lyst til å ha det vekk. Og det kaller vi rene URL-er. Dere må gjerne prøve å aktivere det selv, og jeg hjelper gjerne til. Kluet er at dere må redigere den fila som heter htaccess, som ligger i rota på Drupal-installasjonen din. Det er lov til å google litt og prøve litt, og så spør dere meg. Ok? Bare spør. Plag meg, holdt jeg på å si. Bruk meg. Hvis dere synes at det der er fint. Hvis dere ikke bryr dere om det spørsmålstegnet Q er lik, og synes det er artig å ha det der, så er det greit. Det er ikke noe tvang. Siste steg er jo at du selvfølgelig kjøper ditt eget gode domennavn. Fisk.as. Jeg har ikke sjekket om det er tilgjengelig, men det er i hvert fall et toppdomen. Du kan få AS-domener. Det er ikke så mye dyre. Og så får du da fisk.as/torsk. Og det er ikke så vanskelig å huske. Hvis du har lyst til å lese om torskoppskriftene til det her, eller torsketilbudet, så klarer du å huske den adressen der. Og den er lett å skrive inn. Så, som sagt, for å få bort Q er lik, og spørsmålstegnet, så er det rene URL-er. Og for å få bort node er lik X, så er det det som vi kaller den path-modulen, som allerede er aktivert for dere. Så det kaller det et URL-alias, står det vel. Og det var det jeg hadde tenkt å si, bare en liten obs på at det er lagt ut en ny oblig. Den kan dere lese om selv. Den plukker opp de forskjellige tingene vi har jobbet med. Den er hands-on. Trenger ikke noe... Jeg forventer, det er ikke noe sånn her fortell om hva du har tenkt å skrive opplegg der. Så det er litt, kanskje litt artigere. Så der er det en del ting dere må jobbe med. Og... ja, dere vil prøve meny, altså en naturlig del av oblig 3 er å lage meny, og det er å sette URL-alias og sånne ting. Så grunnen til at jeg bare trekker frem det her med å se på URL-er, er at det er en modul som heter PathAuto, som er innmari kul. For den lager sånne URL-alias automatisk for dere. Sånn at du får beskrivende URL-er. Og så er det nok naturlig nå at dere faktisk begynner å prøve å lage innholdstype i Drupal. I oblig 2, som mange av dere har levert, så var jo poenget at dere skulle fortelle hvilke innholdstyper dere hadde tenkt til å ha på nettstedet. Neste steg er å begynne å lage dem. Dere må ikke begynne å lage dem nå, dere kan utsette det litt. Men hvis dere faktisk har tenkt til å lage innhold av den typen, for eksempel innhold type spiller, i mitt G15 eksempel, så er det naturlig at dere har den innholdstypen tilgjengelig. Så det kan dere, og det er ikke noe verre enn at dere setter i gang og lager det. Forrige forelesning så lagde vi en innholdstype som heter bilmerke. Så det går an å gå tilbake og se på den hvis dere lurer på hva det her er for noe rart. Det er ikke så spennende å høre på det her. Det skjønner jeg godt. Jeg skal ta noen eksempler. Så spør og plag meg, så blir vi helt sikkert ferdige i løpet av et kvarter.
Ja, nå var jeg så heldig at jeg var logget inn her. Og nå har jeg fullskjerm, og det er jo ikke så lurt når jeg skal vise URL-ene. La oss ta den her som et eksempel. Den heter test av CK-editor, det er titelen på den. Men i adressefeltet oppe her, så ser dere at det står spørsmålstegn Q er lik node 4. Så la oss nå begynne med det her med beskrivende URL først, eller URL-alias. Da er det bare å velge rediger på en sak, og scrolle litt ned. Og du vet jo at på slutten av en sånn redigeringsside, så er det en hel haug med valg. Du har sånne faner nedover deg som skjuler alt sammen for deg. Dere ser at det første er menyinnstillinger. Det kommer vi tilbake til om noen få minutter. Så ser dere at det er revision information. Det er rett og slett versjonskontroll. Det betyr at dere kan lagre den gamle utgaven og redigere fritt. Og hvis dere gjør en feil, så kan dere gå tilbake til den gamle. Så det er faktisk ikke så dumt. Så Drupal har versjonskontroll innebygd, slik at dere kan holde på å teste og styre på innholdet ditt, og hoppe tilbake hvis dere vil. Da må dere gå inn på den og si at vi skal lage en... Når jeg oppdaterer den her nå, så lager jeg en ny versjon. Og det kan jeg godt gjøre. Så har vi det som heter URL path settings, og så står det no alias. Så betyr det at vi har ikke hatt noe her. Og inne der, så skriver du rett og slett den bit Drupal-stien, altså det som kommer etter Q er lik. Og den saken min, den heter test av CK-editor. Og da er det kanskje naturlig å kalle den det da. Test bindestrek av bindestrek CK-editor. Tikk, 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 tikk. Ser dere Q er lik? Nå står det test av CK-editor. Og det her, altså, ok, node-4 versus det her, for dere så virker det kanskje ikke så viktig, men det har innmari mye å si for søkemotorene, og det har faktisk ganske mye å si for dine brukere også, som kommer der. Det dere skal være klare over er at de gamle fortsatt virker. Jeg kan skrive node-4 hvis jeg vil. Så begge de to virker da. Så sånne beskrivende URL-er, det er det vi har lyst til å ha. Dere la merke til at jeg valgte å lage en ny revisjon. Så nå ser dere at ved siden av edit, så har det kommet revisions. Og der lister det opp alle utgavene av den siden her. Så jeg lagde altså en den 28. januar. Og så lagde jeg en ny som var akkurat nå. Og da kan jeg ved å klikke på revert der, så kan jeg hoppe tilbake til den gamle utgaven. Og det her gjør at, for eksempel hvis man har flere forfattere på et nettsted, så er det trygt, for man kan alltid hoppe tilbake til en gammel utgave av teksten som var god. Nå synes jeg at den saken her, den er så viktig at jeg vil at den skal vises i hovedmenyen. Hovedmenyen er den som dere ser der. Den har bare ett punkt nå, som heter Home. Men jeg synes at denne testen av CK-editor, det er knallviktig for meg. Så den må inn der. Da er det to måter å gjøre det på. Det ene er å gå inn manuelt i menyen og legge det til. Skikkelig tungvint. Den andre måten er å bare gå rett inn i den artikkelen og fortelle at den skal vises i hovedmenyen. Så da kan jeg gå på Edit igjen. Så må jeg scrolle ned, og menu settings. Og nå står det at den er not in a menu, men jeg har lyst til å ha det. Da vil den automatisk foreslå titel på den menypunktet, som er det samme som saken din. Jeg synes den var litt lang, så jeg tar bort test. Og så kan du ha en beskrivelse. Den vises når du har muspekeren over lenka.
Jeg såpass lat at jeg pleier ikke å orke å fylle ut den, men der kan du fortelle litt mer om den saken det lenkes til. Og så er det rett og slett, hvor skal den her vises? Jo, under main menu. Hvis jeg har lyst, så kan jeg vise den som et underpunkt av home, men den her skal jeg ha på hovednivået. Så derfor så er det rett under. Der skal foreldrene være main menu. Den her er vekta. Det forteller bare hvordan det skal sorteres. Så de som har høy vekt, de vil synke ned, altså komme på slutten av menyen. Og de som har lav vekt vil havne høyere opp. Og det der er sånn som dere bare må bli vant til. Plasseringen kan dere redigere etterpå. Men uansett, save. Nå ser dere i hovedmenyen her oppe. Bang! Der er den på plass. Så sånn er det alltid for innholdstyper hvor du har lov til å bruke en meny, så kan du bare i innholdstypen din, når du lager innhold, tilordne til en meny. Yes. Hva vet jeg forhold til når du kan tagge innhold? Når du tagger innhold, for eksempel, ja, når du tagger innhold, så vil du få en term, et ord, og så klikker du på det ordet, og da vil du se at du får en ny nettadresse der oppe, og den nettadressen kan du faktisk også dytte inn i meny. Kanskje jeg til og med rekker å gjøre det på de 10 minutter som står igjen. Alternativet til å gjøre det sånn som det her. Her gjør det manuelt. Jeg skal bare legge til en tull. Det er sikkert laget før. Jeg skal forresten gi inn en fin URL her, som heter tull. Ok, så nå har jeg tenkt å gjøre det på den manuelle, tungvinte måten, og legge det her til i hovedmenyen. Da går jeg på Structure, Menus, Main Menu. Og der ser dere en visning av menyene våre, eller av lenkene i menyen. Og CK-editor som vi la til automatisk da, den ligger der. Hvis jeg har lyst til å ha den nede for home, så da drar jeg den ned. Bare for å sjekke at det virka. Jo, den bytta plass, men det jeg skulle var å legge til den der saken tull. Så da må jeg ha en titel. Og så kommer det som er kjempeviktig, og det her får dere ikke lov til å gjøre feil, og det står der under. Det her skal være Drupal-stien. Det betyr altså det som kommer etter Q er lik. Det skal ikke starte med HTTP, bla bla bla, home, og så videre. Det skal være Node 4, eller Node 6, eller den URL-adressen som dere kom på. Den eneste gangen dere skal skrive en full sti der, er hvis dere skal lenke ut av nettstedet. Hvis du for eksempel har lyst til å ha en lenke til Dagblad, så må dere ha full sti. Så jeg skal legge ned lenke til Dagblad. Men akkurat nå så lagde jeg nettopp en ny sak som heter tull. Og så satte jeg at den fine beskrivende URL-en for den skulle være tull. Og da kan jeg faktisk bruke tull der, og jeg trenger ikke skrive node skråstrek. Var det 5 eller 6? Det husker jeg jo ikke engang. Så vi kan skrive tull der. Og bare lagre den. Og da ser du at den kom nederst der. Og vi kan gå på forsiden og bare bekrefte at jo, da vises den der. Så her ser du at det er to veier å bygge opp menyene dine. Fra innholdet som du lager, eller manuelt. Men jeg vil jo ha en lenke til Dagblad, så vi skal gjøre det i full fart. Da blir det DB. Og da får dere lov til å skrive, da må dere skrive HTTP, og sånn som det der. Supert, da har vi en lenke til Dagbladet. Skal vi tagge litt i full fart? Hvis dere går på... Jeg kan avsløre det nå med en gang. At det her med taksonomi og sånne ting, det er ikke sånn som dette er lett for dere, og dere skjønner ikke helt poeng og sånn. Og jeg har ikke tid til å gjennomgå det ordentlig nå, for vi må ned i labben og gjøre praktiske ting. Men i fjor, så
ga jeg opp. Så lagde jeg den der videoen som heter «Litt om innholdstyper, taksonomi og views» i Drupal 7. Den er faktisk ganske bra. Den er det faktisk folk utenfor kurset som driver og ser på. Det er ikke sikkert dere trenger å se den i dag, men i hvert fall i neste uke da. Ta en kikk på den. Den vil kanskje avklare en del ting som er litt uklart etter den forelesningen her. Så den er verd å se på. Skal vi se. Grunnen til at jeg drev å rota i menyen nå, det var at jeg måtte bare huske om det var artikkel eller basic page som hadde tags. For nå orker jeg ikke lage en ny. Men nå er det artikler, så vi skal tagge bittelitt rann i full fart. Så jeg skal lage meg en artikkel. Nyhet 1. Tag Molde. Ålesund. Og så skal vi legge til en artikkel til. Nyhet 2. Dere husker at den har autofullføring, så når jeg begynte å skrive mo, så vil den foreslå ting som du har brukt før. Og det gjør den fordi at dere skal prøve å begrense termene dere bruker. Så nå bruker jeg Molde. Men jeg bruker ikke Ålesund. Nå er vi på forsiden. Ser vi at vi har to nyheter der. Og så står det tags. Molde på den ene, og Molde og Ålesund på den andre. Og det her er akkurat samme bruken som det er på Instagram, som det er på Dagbladet og alle andre steder. At hvis du klikker på en av de termene der, altså orda, så får du opp alle sakene som er alt innholdet som er tagget med det. Så klikker jeg på Molde. Hvis jeg scroller litt ned, så ser du at vi har nyhet 2 og 1. Ikke sant? Hvis jeg klikker på Ålesund, da skjønner alle sammen at jeg får opp bare nyhet 1. For det er bare den eneste som er tagget med det her. Ok. Så dere klarer å skjønne poenget at det her er faktisk ganske kraftig, fordi at du får automatiske lister av alt innhold som er merket med gitt ord. For eksempel navnet på en spiller, eller navnet på en by, eller en motstander, eller et produkt, eller alt det man har med her å gjøre. Hvis man har lyst til å bruke det her i en meny, det har man jo kanskje, så er det dessverre ikke sånn at man kan gå på edit. Den der edit-lenka der, det er ikke redigeringen av nyheten, men det er redigeringen av den siden her, som er for termen Ålesund. Hvis du klikker på edit der, så ser du at du kan ha en beskrivelse. Alt innhold om Ålesund. Du kan faktisk skrive inn et fint ur-alias. La dere merke det står der, og taksonomi-term-2. Det er ikke spesielt vakkert. Hva med Ålesund? Ja, vi tar Ålesund i stedet for. Men det er ikke noen måte vi kan fortelle at dette skal dukke opp i menyen. Så dette må vi gjøre manuelt. Så nå ser dere her to ting. Det ene er adressen der oppe. I stedet for taksonomi-term-2, så står det bare Ålesund. Og det andre er at under Ålesund her nede, så står det den beskrivelsen jeg skrev inn. Så hvis jeg nå har lyst til å bruke det her i en meny, som er det siste jeg rekker, da trenger jeg bare huske at den her heter Ålesund. Jeg kan gjerne huske at den heter taksonomi-term-2 også, men for meg så er det lettere å bare huske Ålesund. Så går jeg til Structure, Menus, og jeg dytter den i hovedmenyen, ja. Nei, vi legger. Jo, vi kan legge til en meny da. Greit, i full fart. Kategorier. Save. Lenke. Ålesund. Og nå gjør jeg på en måte det dere skal gjøre i obliggen da, men det er jo greit at dere har sett det en gang, for det er jo ikke meningen at dere skal kaste bort tiden deres heller. Save. Ok,
Og nå skjønner dere at jeg kunne gjort det samme for termen Molde, men det gidder jeg ikke gjøre. Men nå skal jeg altså, nå har jeg laget meg en fin, flott meny som heter kategorier. Men går jeg på forsida, så vises jo ikke den noe sted. Og det er fordi at menyen lager en blokk, og den blokka må vi velge å vise. Ok, ok, vi må vise en blokk. Ok, structure, blocks. Så kommer det en lang liste. Ja, jeg skal gjøre det først. Jeg skal finne den blokka, og den heter kategorier, så jeg kan bare søke etter den. Kategorier. Dere ser at den ligger under disabled, altså den er ikke aktivert enda. Og da kan jeg enten dra den opp, ikke sant, ta tak i den, eller så kan jeg bare velge her og si at den skal være i sidebar first. Som etter at dere har gjort det, så må dere bare huske på å lagre. Og da tar jeg sjansen på å gå på forsida. Og da ser dere at under søkefeltet nå, her borte, så har vi fått kategorier. Vanskeligere enn det er det ikke. Ja, vi skal gjøre to ting til. Vi skal vise regioner. Hvis du går på, det er litt rart at det her er under blocks, men det er fordi at regioner er knyttet til blokker. Men dere ser en viktig ting her. Demonstrate block regions, heter det på engelsk. Demonstrere blokkområder, heter det på norsk. Klikker du på den, så vil du se det samme bildet som jeg tegnet på tavla, med alle de områdene som er tilgjengelige. Og nå ser dere at i den malen her, Bartik, så er det header, sånn som jeg snakket om, men så er det features, eller featured, og det er sidebar first, og sidebar second er borte, og så har du content, men over content så har du help og highlighted, og i foten så har du ikke mindre enn 8 områder. Og sånn er typisk de her malene, det er masse områder, og dere kan velge å bruke de, eller bare ignorere de. Men de er der for at dere skal kunne stable innholdet sånn som dere vil. Ok, så den siste tingen jeg har lyst til å gjøre, skal vi se, den her tull, det er en grunnleggende side som jeg har lagt, og vi ser at nå vises kategorier her borte. Men det som er litt dumt da, er at de kategoriene, de gjelder jo bare for nyheter eller artikler, for det er de vi har tagget. Så kanskje vi ikke har lyst til at den skal vises på de sidene som er grunnleggende sider, men bare når vi ser på nyheter. Ja. Da er det to måter å gjøre det på. Forresten, du trenger ikke alltid, når du først har laget deg en blokk, så trenger du ikke gå til structure, blokk og bla bla bla. Du kan gå rett over blokka, og da ser du at det blir en sånn lite ikon som dukker opp her. Klikker du det, så kan du, får du en god del valg. Den foreslår å holde på med lenkene, fordi at den vet at det er en meny. Du kan redigere selve menyen, eller du kan konfigurere blokka. Og det er det siste jeg skal nå. Og da står det selvfølgelig hvor den er brukt den, sidebar first. Men så kommer det som er viktig her, visibility settings. Og nå ser dere at den er not restricted på alt sammen. Men jeg har lyst til å si at på content types, så skal den vises bare når det er en artikkel vi ser på. Og logikken bak det er rett og slett fordi at det er i artiklene vi har brukt tagging. Men det her er bare for å illustrere, det er ikke det at jeg sier at det her er veldig fornuftig. Så ok, på forsida, der vises det ikke. Der er kategorimenyen borte. Går jeg på nyhet, så vises det. Går jeg på tull, så vises det ikke. Poenget er at den blokka her, den vises bare når du ser på nyheter. Og det her kan dere leke dere med og lage skikkelig avanserte effekter, bare ved å velge de her synlighetsvalgene. Ja, og da synes jeg egentlig jeg har vært igjennom en god del ting. Ja, når dere kommer ned i labben, så kan dere jo se litt på opplegg 3. Og hvis dere ikke har fått godkjent opplegg 2, så kan dere jo lese kommentaren som alltid står i frontet hvis dere ikke har fått godkjent. Og hvis dere fortsatt ikke skjønner hva jeg mener etter min forsøk på å forklare, så må dere huke taket med å spørre enda en gang. Det er helt i orden. Og husk at det også er lam på fredager 10 til 12.